Så forteller dere en liten historie om i 2008, da jeg var keramiker og satt på keramikkverkstedet mitt i Trøndelag og lagde porselensengler. Litt forsinket med sesongproduksjonen. Men i radioen så rapporterte de om at Israel bomba Gaza for tredje dag på rad med uforminska styrke. De kalte det Operation Cast Lead. Stigende tap på sivile liv, massive ødeleggelser av infrastruktur, og i tre uker og en dag så blir Gaza bomba. 1417 palestinere, 13 israelere ble drept. 313 var barn. Mer enn 46.000 igjen blir ødelagt. Over 100.000 blir hjemløse. For det har jo skjedd før. Det startet ikke 7. oktober. Sterkt inntrykk på meg, fordi bare noen måneder tidligere så hadde jeg vært i Palestina for første gang. Jeg hadde fått venner der. Det føltes personlig. Og jeg blir sittende og tenker at det her England, porselensenglene, skulle vært noe mer enn juledekorasjoner. Jeg skulle flytte til Gaza og vifte vekk bombene med vingene. Og for et bildehode av en engel som kaver seg vei inn gjennom tunnelene under muren rundt Gaza. I 2009, 2010, 11, 12 passerer, og så blir det 2013. Og da sitter jeg i en bil på vei gjennom bilfart over Sinai-halvøya på vei til Gaza. Mange mislykka forsøk tidligere på å komme meg inn, men denne gangen skal jeg til Gaza. Og jeg skal lage en skulptur, en engelskulptur av norsk våpenmetall. I kofferten så har jeg englevinger med fjær, just in case. På en krok inne på atelieret, så fjerde de åpenbart noe voldsomt. Fjerde overalt. Men en gang så var den praktisk. Det er reisestørrelse. Man kan legge den sammen. Få den med en koffert. Og jeg hadde dem ofte med meg for 10 år siden. Så de her. Jeg har vært i minefeltet i Golanhøyden. De har vært på grensa til Syria. Og nesten i Gaza. Men de er just for show. Vingene fungerer ikke, men det gjør fiksere. Og min fikser i Gaza, han har skaffet invitasjon fra Hamas inn i Gaza. Velkommen inn bak muren. Og bak den 8 meter høye apartheidmuren som stenger Gazastripas befolkning inne, så venter venner jeg ikke har møtt. Habibti, yalla kam, we are waiting for you. Av våpenmetall produsert i Norge. Den skal stå på stranda utenfor Gaza by. Den skal være vendt mot havet
som beskyttelse mot de israelske krigsskipene som bestandig ligger der og bak i horisonten. Sjåføren maksa volumet. På høytaleranlegget hele kroppen blir en resonanskasse, og hjertet mitt banker i takt med argolfløyta som hypnotiserer hele Birkebeen. Jeg skal til Gaza. Jeg vet det, jeg skal til Gaza. Og når vi fremme ved grenseposten i Rafah, så kan jeg så vidt skimte hustakene på den andre siden av muren, i palestinsk Rafah. Jeg nesten der. Men egyptisk grensekontroll lar seg ikke imponere. Heller ikke av invitasjonen fra palestinske myndigheter. Men bør man må vente. Og jeg venter. Sammen med et 50-tals palestinere som skal hjem til familiene sine i Gaza. Og de hører meg vente litt til. Og så sier de nei. Ikke i dag. Men jeg har jo invitasjon fra palestinske myndigheter, sier jeg. Kanskje i morgen. Kanskje neste uke, svarer han. En tunneleier ser frustrasjonen min og tilbyr meg en løsning. Han sier at han har en stor og flott tunnel som jeg kan gå oppreist hele veien under muren og inn i Gaza. In 5 minutes, you'll be in Gaza, sier han. Nytt håp. Ny jubelhjerte. Men så snakker jeg med fikseren min på telefon, og han sier nei. Habibti, du trenger jo tunneltillatelse fra Hamas. Men jeg kan jo være i Gaza i 5 minutter, sier jeg. Ja, vingene er klar. Nei, du må vente, så fikser han. Shaker-maskin fikk tunnelene til å kollapse. De ble også oversvømt med kloakk. Og en utlending som nylig, hadde nylig omkommet i en av tunnelene av en kollaps,
Så Hamas ville ikke risikere at det skjedde igjen. Ingen tunneltillatelse til Engel fra Norge. Den egyptiske grensekontrollen holdt fast på sitt nei. Det hjelper ikke å ha palestinsk invitasjon til Palestina.